Googleplex. Har du telt til 100, til 1000? Det er kjempelangt. Men tenk å telle til Googleplex. Googleplex er et tal som er så stort at det ikke er plass til å skrive det i hele universet. Det er vilt stort. Så hvis du liker tal, og kanskje liker bedre å tenke på tal og tenke på ting enn å lese, så er det perfekt for deg. En bok om tal.